I OneNote klassenotatblokk opprettes det en elevblokk per elev du har registrert i klasserommet ditt. Det som skjer i dette samarbeidsområdet, eller elevområdet, det bare eleven og du som lærer som kan se. Eleven kan skrive der, og du kan skrive der. Eleven kan ikke se andre elever sine notatblokker. Hvis jeg nå ønsker å se på hvordan en elevs notatblokk ser ut, så får jeg lang rekke bortover her. Jeg har da tre elever. Her MOOC-student 1, som eksempel på en av mine elever. Og den har da tre indelinger som jeg har definert på forhånd. Jeg har når som helst mulighet til å gi en ny indeling til alle elever. Hvis jeg går inn her på klassenotatblokk, skillekort, og distribuerer nye indelinger, så kan jeg velge om å sende ut en indelingsgruppe, det vil si en fane med undergrupper, eller en ny innledning. Hvis jeg nå velger en ny innledning, så kan jeg skrive navnet på den. Skriver jeg tester her nå, og så trykker jeg opprett. Men vær veldig, veldig klar over. Tenk deg godt om før du eventuelt trykker på opprett her. Fordi at det veldig enkelt å opprette en ny inndeling, men det veldig vanskelig å fjerne det igjen. Da må du inn på hver enkelt elev, og så fjerne denne inndelingen. Er du 100% sikker, da trykker du på opprett. Og nå ser dere at MOOC-student 1 har fått skillekortet tester. Og hvis jeg går tilbake igjen, så går jeg på MOOC-student 2, som også har fått skillekortet tester. Nå skal jeg vise et eksempel på, hvis jeg går på innholdsbiblioteket, så har jeg typ en innholdsside her. Og da kan både du som lærer og eleven gjøre følgende. Du kan for eksempel vise dette på en storskjerm. Sier du til alle elever, gå nå inn i innholdsbiblioteket, gå inn på for eksempel notatet, digitale notater, gå ut på det, høyre klikk, og velg kopier. Så sier du til eleven, så går du ut på din egen, og så går du inn i arbeidsoppgaver, og så går du ut til høyre, og høyre klikker, og velger lim inn. Og da har eleven fått en egen kopi av akkurat den siden, og hvis du har oppgaver og sånt nå, så kan de regne ut oppgavene der og da.